lurer litt til hvem er i gang. Det ser ut for at det er Jegerstedt som har ledelsen foran Eirik Jegger. Oskar Jegerstedt har også ettertid hva Eirik Jegger. Vi har Kristian Vester Olsen, og vi har Martin Nordmark Gressvik her. Ut av svingen her. Oskar Jegerstedt har også ettertid hva Eirik Jegger. Vi har Kristian Vester Olsen, og vi har Martin Nordmark Gressvik her. Thank you.